Tusen takk. Imponerende å se at så mange holder koken på en lang dag. Navnet mitt er Trond Simensen. Jeg jobber til daglig som forsker i NINA, Norsk institutt for naturforskning, og er da en av de tre som har lagt ned mest arbeid i dette landskapstypesystemet. Så jeg skal presentere en igjen landskap i dag. Jeg skal prøve ikke å bruke noe mer tid enn det som er satt av i programmet her. Jeg skal begynne egentlig med å oppsummere hele forelesningen veldig kort i 3 hovedpunkt. Jeg kan egentlig si at viktigste poenget å ha med seg her, det er at naturvariasjon, det fikk vi jo godt illustrert på de forrige innleggene her, det kan være variasjon i så mange skalaer og så mange rom og så mange retninger, at her må vi gjøre noen valg og studere det på ulike skalanivåer. Og målet med landskapsnivået det er å zoome ut og fange opp de store sammenhengene i naturen på landskapsnivå. Så har vi da utviklet et system som ligger på en måte innenfor de rammene i natur i Norge, som er egnet til å kartlegge og lage utbredelseskart over landskapstyper på det nivået. Og så har vi da tror på at den type kart, det er et nyttig grunnlag for de som driver med forskning, forvaltning og planlegging av natur. Så kan vi begynne med å spørre hva er det som egentlig er unikt med norsk natur. Og vi har vel fått nye oppdaterte tall fra Artsdatabanken nå på arter i Norge, og de estimerer at det er omtrent 70 000 arter i Norge. Det er ikke spesielt mange arter i Norge hvis du ser i en internasjonal sammenheng, og det er jo fordi vi har kort tid siden sist vi hadde en istid, og egentlig veldig få arter som er unike eller endemiske for Norge. Det som kanskje er mest unikt, det er at vi har ekstrem variasjon i naturforhold over korte avstander, og menneskelig arealbruk som følge av det. Og det har gitt opphav til en fantastisk spennvidde og variasjon i antall naturtyper vi har. Vi har korte gradienter, som vi kan si, fra fjord til fjell, fra lavland til alpine landskap, og vi har breer som ligger helt nede ved fjorden. Så denne landskapsvariasjonen den er helt klart unik i verdens sammenheng. Og så er jo spørsmålet da, hvordan kan vi kartlegge og beskrive en sånn variasjon systematisk? Og så er det i hvert fall en ting som er sikkert når det gjelder landskap, og det er at landskap alltid er i endring. Og det bildet her det viser noen eksempler på endringer. Noen er naturlige, andre er menneskeskapte. Og jeg må begynne med å forklare det vi ser til venstre her. Det er kanskje ikke så lett å forstå hva det er med første øyekast. Men det er altså da et radarsatellittbilde fra Van Mienfjorden i Svalbard, og en bred isbre som heter Sjelebreen. Radarsatellitter de kan fange opp hva som skjer på bakkenivå, til og med når det er mørketid eller skydekke. Og det vi ser det er altså da en bre som er på en rask framrykking. Den normale trenden er jo at breene jevnt over er i tilbakegang, men her har vi også da en bre som surger, som vi kaller det. Det er jo sånn på Svalbard at der har vi permafrost, og breene ligger frossefast til bakken. Og da bygger det seg opp et trykk etter hvert, som gjør at du ikke får den vanlige bevegelsen en bre har. Og da kan det hende at de da plutselig får et så stort trykk at de løsner, glipper taket, og da får en sånn veldig rask framrykning. Bresurge. Veldig stilig bilde, synes jeg, som er fanget opp fra satellitt. Så har vi jo noen andre endringer her. Selvfølgelig endring av hevd og bruk i jordbruket som Rune snakket om, som kan ha veldig langvarige effekter. Jeg kan kalle det the ghost of past land use, eller spøkelse fra fortidens arealbruk. Altså den bruken de hadde av landskapet for mange år siden, det vil sitte i veldig lenge og føre til at endringene kommer mange år etter at de egentlig har skjedd. Så har du selvfølgelig alt det som går på utbygging og raskere endringer, som er menneskeskapt. Nå skal vi ha mer fornybar energi, mer av alt raskere, som det heter i anbefalingen fra utvalget der. Vi har akkurat gjort et overslag over hvor store arealer som er satt av til hyttebygging i
kommunene, og vi fant ut at det I hvert fall rom til å mer enn doble de snart 500 000 hyttene vi har I Norge, innenfor det arealet som allerede satt av. Mange endringer, og for å på en måte håndtere dette her på en klok måte, så trenger vi kunnskap. Og der kommer jo NIN-systemet inn I bildet. Vi trenger kunnskap på flere nivåer. Og forstå også de endringene som foregår, og kunne overvåke dem. Så bare før jeg går inn på bruken, eller oppbyggingen av NIN-landskap og systemet der, så kan jeg bare si litt kort om hva som bruksområdet. Fordi mange som kommer I befatning med NIN-systemet, de jobber gjerne med lupe og jordbor og så videre, og spør kanskje hva som på en måte formålet med å kartlegge så grovt og I en så stor skala. Men det også sånn at forvaltning og planlegging, det foregår på flere skalanivåer, så ofte så har vi bruk for å kunne se hva som skjer I store trekk I landskapet, endringer over tid. Vi har kanskje regionale planer for både verneområder og for utbyggingsformål, for støttemidler og så videre. Og alt dette her påvirker store områder og trenger vurderinger som går utover det detaljnivået vi ofte har I for eksempel feltbasert NIN-kartlegging. Så da trenger vi noen andre strategier, og det jo spørsmålet vi kan finne måter å kartlegge på som kan hjelpe oss I akkurat de spørsmålene. Utsnitt fra et kart over Finnmark, der har vi Miljødirektoratet sin kartløsning, viser hvilke områder som naturtype kartlagt der på natursystemnivå. Og klart hvis vi skal jobbe med en kraftledning som planlagt fra Hammerfest til Kirkenes, så det jo nyttig informasjon dette her, men du trenger også på en måte å kunne generalisere og hente ut noe informasjon om de områdene vi ikke har gode kart for. Og her kommer landskapstypekartene inn I bildet. Her har vi et kartlag som vi ser som ligger I bånd her, så man skal komme litt mer inn på hvordan det fungerer. Men fordelen med den type kart, selv om de på et mye mindre detaljert nivå, det at de heldekkende, de dekker hele landet, og vi kan bruke det som et utgangspunkt til å hente mer informasjon og gjøre noen vurderinger der vi mangler detaljinformasjon. Så det utgangspunktet. Og så bare litt mer om tradisjonen dette her inngår I. Denne illustrasjonen her, det kalt verdens første GIS. Den fra 1807, og det en geograf som heter Alexander von Humboldt som stod for den. Han var blant de første som kartla sammenhengen mellom de ikke-levende delene av naturen og de levende delene, de abiotiske og de biotiske, systematisk over store regioner. Dette et snitt gjennom vulkanen Chimborazo I Ecuador, som de på den tida trodde var verdens høyeste fjell. Han besteg det fjellet sammen med kompanjongen sin, som var en botaniker, som het Bonpland, og de målte da hvert høydelag oppover, så målte de lufttrykk, og de tok jordprøver, steinprøver, jordkjemi, målte temperatur, og kartla alle arter som fantes, og så på sammenhenger I naturen over større sammenhenger. Så tidlig inspirasjon til NIN-systemet kan du si på mange måter. Han kalte da landskap for de samlede karaktertrekkene I et landområde, hvor målet var å på en måte fange opp helheten. Og det den samme grovt sett definisjonen vi bruker I NIN. Vi ønsker å fange opp totaliteten I geografien på en mest mulig enkel og kortfattet måte, selv om det en uendelig variasjon vi forsøker å fange opp. Så var jo spørsmålet når vi skulle I gang med å lage et typesystem for Norge, så finnes det jo veldig mange ulike måter å kartlegge landskap på rundt I verden. Så vi har gjort en undersøkelse av hvilke systemer som finnes rundt omkring. Hovedtrekk så kan du si at du har en sånn fagtradisjon som utgangspunkt I naturgeografi, sånn som på forrige bilde. Og så har du en tradisjon som bygger mer på kartlegging av kulturhistorie og landskapsestetikk og så videre, opplevelsesverdier. Så her finnes det jo mange tilnærminger og mange måter å jobbe på, og selvfølgelig gi disse kartleggingsmetodene ulike svar. Så her gjelder det å velge rett metode til rett formål, og vi har vel også oppdaget at du kan på en måte ikke få en metode som kan svare på alt. Så når det gjelder NIN, så har vi gjort noen klare valg, og målet her jo på en måte å fange opp det
fysiske innholdet i landskapet først og fremst, og så kan man bruke andre metoder og andre systemer for å fange opp for eksempel immateriell bruk av landskapet, landskapsopplevelse og så videre, som mange er interessert i andre sammenhenger. Definisjonen av en landskapstype i NIN, den står her. Det er definert som et større geografisk område med enhetlig visuelt preg, skapt av enhetlig dominans av store landformer, kjennetegnet ved karakteristisk fordeling av landformer, natursystemkomplekser, natursystemer og andre landskapselementer. Og som dere ser av figuren til venstre her, som er en sånn nøkkelfigur innenfor NIN-systemet, så ønsker vi å fange opp variasjonen som ligger i skjæringspunktet mellom geodiversitet, biodiversitet, og da finner vi altså i midten økodiversitet, og det kan vi kartlegge da både på landskapsnivå og på natursystemnivå. Dette er jo noe som også ligger inne i lovverk som gir grunnlag for forvaltning. Vi har en naturmangfoldlov som kom i 2008, og vi fikk en naturmangfoldmelding. Og målet er jo å ta vare på landskapsmessig mangfold, naturtypemangfold og biologisk mangfold i form av arter og også økologiske prosesser. Og landskapsnivået skal da forsøke å fange opp dette landskapsmessige mangfoldet, som i korte trekk er definert som mangfold av landskapstyper. Hva er det da som inngår i landskap? Nå er det jo sånn at på natursystemnivå så er det jo artene som er hovedfokus når du deler inn typer, og målet er på en måte å finne artssammensetningen ut fra variasjon i miljøforhold. På landskapsnivå så går vi et nivå opp. Da ser vi på hvordan landskapet er som ut fra innholdet av ulike landskapselementer. Og et landskapselement da, det kan både være et natursystem i seg selv, men det kan også være forenklet til å gjelde landformer, til å gjelde arealandeler av ulike hovedtyper av økosystemer og så videre. Og systemet er bygd opp veldig likt som natursystem, men du kan si at vi jobber på en grovere skala, så det blir et enklere system, færre gradienter, færre typer og større geografiske områder som blir skilt ut i kartleggingen. Og så er det jo da en annen skala. Vi får vel høre mer om kartleggingsregler for natursystemer i morgen, men på landskapsnivå så er det da enheter som skilles ut og kartlegges som typer. De er fra 2 kvadratkilometer og opp til 20 kvadratkilometer. Så vi snakker om mye større områder som vi jobber med enn natursystemene, som kan være på størrelse med et stuegulv. Så er vi opptatt av her, som i andre deler av arbeidet med NIN, at vi forsøker å skille mellom kartlegging og verdisetting og forvaltning og bruk. Vi tror at det ikke er lurt å blande dette her når man jobber med naturkartlegging. Så vi mener at kartlegging det bør handle om å beskrive verden sånn som den er. Mens verdisetting, planlegging og forvaltning det er et normativt spørsmål ofte, som handler om hvordan vi ønsker at ting skal være. Og dette med å vurdere landskapsverdier eller egnethet for bruk til ulike formål og hvilken politikk som skal ligge til grunn for forvaltning, det tenker vi at bør være et spørsmål som avgjøres av forvaltningen, men at den skal ha et best mulig kunnskapsgrunnlag for de vurderingene, og at NIN-systemet skal bidra til det. Eksempel nederst her fra Miljødirektoratet sin veileder for konsekvensutredninger, hvor det er gitt noen verdikriterier for hvordan man kan bruke landskapskartlegging etter NIN til å sette verdi på områdene i en konsekvensutredningssammenheng. Så det er da en sånn vurdering som forvaltningen gjør på toppen av kartlegging. Så det er kort og godt utgangspunktet. Så målet er altså å lage et studere mønstre og sammenhenger i naturen når det gjelder geoøkologi, altså de ikke-levende delene av naturen, bioøkologi og den menneskelige arealbruken.
Så har det vært et mål å etablere et kunnskapsbasert typesystem og kartlegge da landskap over hele Norge. Og hvordan gjør vi det? For Norge er stort, og det er jo ikke mulig å gå overalt til fots. Så da må vi bruke data vi har. Og måten det har vært gjort på, det er kort summert opp i den figuren her. Vi har brukt en hel serie med tilgjengelige datasett som finnes heldekkende for Norge. Og så er det da brukt metoder fra vegetasjonsøkologien på landskapsnivå. Så at i stedet for å kartlegge arter og miljøforhold innenfor enkeltlokaliteter, så har vi da gått opp i skala, store ruter over hele Norge, samlet informasjon om en hel serie miljøvariabler, og sett hvordan de varierer i sammenheng og hver for seg. Så det er delt inn landskap i ulike landskapsområder som har enhetlig karakter. Og så er det da, som vist i punkt 3, samlet inn data om arealbruk, mengde skog, mengde myr, mengde vei, mengde bygninger av ulike slag, fiskevær, havstrømninger ute ved kysten og så videre. Og så har vi sett på hvordan dette her spiller ut i en samlet analyse. Og det kommer i punkt 4, jeg skal komme litt tilbake til det. Vi har gjort en statistisk øvelse på det, og så er det da kommet ut de gradientene i landskapet som forklarer mest mulig av den variasjonen. For akkurat som vi har sett at vi kan ha gradienter i miljøforholdene som forklarer artssammensetningen, så er det også gradienter på landskapsnivå som forklarer utbredelse og mengde av de forskjellige landskapselementene. Og de har forskjellig variasjon og individuell respons på de gradientene som ligger under. Så har vi brukt dette her igjen til å dele det i trinn og lage et typesystem. Og vi så at det var i natursystemnivået så er målet at det skal være da ca. 25% utskifting fra en type til en annen når det gjelder artssammensetning. På landskapsnivået så ser vi da på sammensetning av landskapselementer. Her er det litt andre ting vi vurderer, så vi har satt en annen grenseverdi. Så hvis du har utskifting omtrent på 10% i sammensetning av alle landskapselementer, så går det da over i en annen type. Så kort og godt, framgangsmåten. Samle inn masse data om landskapsvariasjon i Norge. Da har vi fått et digert regneark med informasjon om de forskjellige variablene, elementer og egenskaper der. Så har vi sett på hvordan de samvarierer og brukt det som utgangspunkt for typesystemet. Og da bruker vi noe vi kaller ordinasjonsmetoder. Og det handler om å komprimere veldig mye variasjon og store datasett til noen få dimensjoner og variabler som kan forklare mye av variasjonen. Og vi kan se for oss et sånt rom med landskapsvariasjon her. Og da er det sånn at hver prikk er da informasjon om ett landskap vi har samlet informasjon om, og to landskap som ligger veldig nær hverandre i dette her diagrammet. De vil være veldig like i sammensetning av landskapselementer, selv om de kan ligge langt fra hverandre i geografien, mens to landskap som er ulike, de blir liggende veldig langt fra hverandre. Jeg kan tenke på i fjellvidde, for eksempel på Hardangervidda. Den kan være mer lik i sammensetning som en fjellvidde som ligger på Finnmarksvidda, enn skogområdene litt lenger ned i dalen. Så det er den likheten i egenskaper vi har brukt som utgangspunkt her. Og så får du da disse aksene som forklarer hovedgradienten i variasjon. Så det vi så når vi begynte å jobbe med dette her, at materialet det grupperte seg i to veldig klare grupper, og det betyr at det største skillet vi fant i sammensetning av landskapsegenskaper i Norge, den viste et skille mellom kyst og innland. Så det er altså da de blå, det er landskap med kystlinje, mens de røde prikkene det er landskap som ligger i innlandet uten kystlinje. Og hvis du da ser på alle andre egenskaper, så blir det veldig klare grupper. Brukte vi det som grunnlag for å dele mellom innlandslandskap og kystlandskap.
Og så det da gjort videre arbeid med de ulike gruppene. Her har vi kystlandskapet som analysert videre. Så jobber vi på samme måte der og finner at det deler seg i 2 klare grupper igjen, som fjord og kystslette. Kystslette, det jo de områdene som ligger ute ved som beveger seg sånn 50 meter over og under havnivå, som består av et sånt mylder av øyer og skjær og flatere områder inne ved land, som egentlig ganske unikt og karakteristisk for Norge. Og det her var grunnlaget for å lage en sånn inndeling i hovedtyper, og analysene de ganske komplekse og sammensatte, men resultatet egentlig ganske klart og greit, tenker jeg. Det en inndeling i 9 hovedtyper landskap og 3 hovedtypegrupper. Så vi har marine landskap, der har vi foreløpig ikke så mye data, så der har vi ikke gått noe videre på inndelingen, men det I hvert fall klart at det ligger der som en egen gruppe. Så har vi kystlandskap som dekker landskap i kystzonen, og så innlandslandskapene. Og da det på en måte de her store landformene som lett gjenkjennbare, som danner utgangspunkt for inndelingen. Det kystslette, det ås og fjell, og fjord. Og fjord og dal jo på en måte de dype nedskjæringene vi har, enten det I innlandet eller ute I fjordene. Så har du slettene som har en liten høydevariasjon, og ås og fjell som egentlig da blir resten. Det utgangspunktet. Og så går vi videre da innenfor de typene. Og her vi I kystsletta igjen. Da ser vi en sånn veldig klar gradient som kom ut I de første analysene fra ytre kyst til indre kyst og innover mot innlandet. Og det gjenspeiler den variasjonen som du ser sammensetning av landskapselementer. Så hvis du kommer med båt for eksempel inn mot kysten, så vil du merke noen sånne veldig klare mønstre I hva du finner av ulike natursystemer, landformer, landskapselementer. Så her ser vi på en måte det som øker ut mot ytre kyst til venstre I bildet. Der har vi eksponert kyst, mengde med nakent berg. Vi har øystørrelse som en variabel der. Og så har du da alt som øker inn mot, som vi kan kalle innlandsegenskaper til høyre. Mengde med dyrka mark, mengde bygninger, veier, kraftlinjer, mengde løvskog, barskog og så videre. Så når vi da har funnet fram disse viktigste gradientene I landskapet, så begynner vi prosessen med å se hvordan vi kan overføre det til en kartlegging. Og da har vi tatt utgangspunkt I grunnleggende landformvariasjon I en ganske grov skala. Det går langt tilbake I en sånn norsk kartleggingstradisjon innenfor naturgeografien. Og da vi på å dele inn I kystslette, fjorder, innlandslandskap, og så bruker vi da det igjen som utgangspunkt for å dele inn I delområder. Eksempel fra Rondane her til høyre, kanskje noen som kjenner seg igjen. Da ser vi at vi avgrenser og tegner ut disse dalene, og så får du dalavsnitt da, som hører til samme delområde. Og så vil vi da etter hvert plassere dem I trinn langs disse landskapsgradientene. Akkurat samme prinsippet som på natursystem, bare I en større skala og med færre gradienter. Så kort gå gjennom de viktigste landskapsgradientene som vi fant, eller komplekse landskapsgradienter, for poenget at vi skal uttrykke samvariasjon og ulik type landskapsvariasjon. Så her har vi den gradienten vi kaller indre ytre kyst, som viser variasjonen fra de mest eksponerte områdene ytterst ved Storhavet og innover mot indre deler av kystlinja, som går på blant annet hvor skjermet de ulike delene av kystlinja ligger for åpent hav. Så har vi den gradienten som kom ut som nest viktigst I kystsletta. Det den som går på terrengform. Og der har vi en sånn mer finskala inndeling av kystsletta ut fra de helt flatere områdene som du finner for eksempel på Røst, og til områdene med mer terrengvariasjon. Sånn som du har på Vega, hvor du har noen restfjell ytterst der som stikker ut, som vi kaller det. Sånne berg som går over
det flate skjærgården som typisk for Helgelandskysten. Så har vi gradient nummer 3, den variasjonen i vegetasjonsdekket, som en sånn gradient som gjenspeiler egentlig delvis lavland til fjell, men også som har kobling til kysteksponering, som går fra områder med skogdekke via områder som ligger i tregrensa, og til vegetasjonsdekkede områder i fjellet, og til Nakenberg. Våtmarkspreg, dette med mengde av myrer og små vann, det kom ut som en veldig sånn tydelig fjerde gradient i kystsletta. Så da bruker vi den som utgangspunkt. Den beregnet med de dataene vi har. Nå mangler jo en del kartlegging av myrer i Norge, men her det brukt kartverket sine kart som utgangspunkt, og nabolagsberegninger, som betyr at vi har sett tettheten på antall myrer som finnes i et nabolagsområde på 1 kilometer. Så har vi en gradient vi kaller arealbruksintensitet, som egentlig gjenspeiler den som Rune nevnte tidligere i dag, som en inndeling av naturen fra lite endret. Vi har klart endret til sterkt endret. Her det først og fremst med utgangspunkt i bygninger og anlegg og infrastrukturelementer som går an å kartlegge. Det jo mye av den bruken og hevden som knyttet til landbruk som vi ikke har gode kart på, som vi ikke kan ta med inn i analysene her, så vi må begrense oss til det som det finnes kart på. Så det betyr også at her så vi den kartleggingen vi har, og det typesystemet, det en hypotese som vi kan oppdatere og videreutvikle med ny og bedre kunnskap. Så den består da av en sånn gradvis indeks som består av bygninger og anlegg, infrastruktur og andre bebygde områder og menneskeskapte landskapselementer. Og den her altså en sånn indeks som kan bruke til å overvåke endringer over tid, sånn at den kan se hvor mye natur kan du si, som blir sterkt påvirket av menneskelig arealbruk. Så har vi da en gradient som uavhengig av det igjen, eller i hvert fall delvis uavhengig, som går på mengde med jordbruk, som også da kartlagt ved hjelp av data vi har fra kartverket og fra NIBIO med arealbruksdata og så videre. Så når vi går gjennom det, nå viste jeg kystslette som eksempel, men så det jo andre gradienter som slår ut når vi kommer inn i innlandet, oppe i høyfjellet, og i dalene. Så totalt sett så det 11 landskapsgradienter som vi fant gjennom de analysene vi har gjort. Og de bør være ganske greie, tenker jeg, også forholde seg til og bruke videre i tolkning og analyse. Så det vist et kart som gir eksempel på denne arealbruksindeksen for Trondheim by, hvor du ser en sånn gradient hvor tettbygde områder i sentrum får de høyeste verdiene, mens områder med først og fremst skog, og hvor du ikke har noe særlig inngrep i form av veier og bebyggelse og så videre, de blir grønne, som viser de laveste verdiene. Så har du en del sånne mellomområder her. Og da har vi egentlig det vi trenger for å plassere et område i typesystemet. Da går vi rett og slett inn i hovedtypen, og så plasserer vi området i trinn langs hovedtypen. Så da kan vi begynne, for eksempel hvis vi velger et område ut ved kysten, så kan vi finne ut at det ligger på trinn 2 når det gjelder indre ytre kyst, moderat bølgeeksponert. Det kanskje middels kupert, sånn at relieffet, høydevariasjonen på det midtre trinnet. Så ser vi på andelen myrer og våtmarker og små vann. Vi går på arealbruksintensitet og finner ut at den lav, og så har høy jordbruksintensitet. Og da rett og slett typen summen av de trinnene her. Så da får vi moderat, bølgeeksponert, småkupert kystslette med høyt jordbrukspreg.
Og da kan vi begynne å lage kart. Hvor er det de områdene ligger? Det viser seg at det var 19 av dem i Norge, og 7 av dem de lå i området mellom Stavanger og Haugesund. Og så har vi gjort dette her for hele landet, så da har vi et landskapstypekart som viser en sånn grov oversikt over landskapsvariasjon. Og da har vi da utbredelseskart for alle typene. Så har vi kan vi begynne å se på fordeling, hvor mange finnes det av hver type. Hva er det som vi kan kalle vanlige landskap, og hva er det som er sjeldne eller spesielle landskap. Og det finnes da en del beskrivelser av innholdet av forskjellige landskapselementer og egenskaper i hvert område. Typesystemet her, da går det an å bruke det nærmest som en nøkkel i en flora, altså nøkle seg fram til hva slags område den jobber med. Begynner du øverst med hele Norge, kan du dele i hovedtypegrupper, som er marine landskap, kystlandskap og innlandslandskap. Så kan det deles igjen i de 9 hovedtypene. Så har du da antall typer utifra det. Så vi landet på 284 landskapstyper. Nå målet er på en måte å fange opp en sånn endring i 10% mellom hver type. Og så er det da gjort en kartlegging basert på GIS-analyser ut fra det. Og da endte vi opp med et kart med 44 000 landskapsområder drøyt. Så det er på en måte det totale omfanget vi bruker. Og da går det an å begynne å bruke det til å gjøre vurderinger av hvilke landskap er det som er utbredt og vanlige, hvilke er det som er sjeldne. Vanligste landskapstypen i Norge etter vårt system da, er middels kupert ås- og fjellandskap under skoggrensa. Det finnes noen områder av den i Nordmarka blant annet. Og så har du en mindre vanlig type til høyre, tindelandskap med isbre. Og hvis dere går inn på Artsdatabanken, så kan dere da gå inn på hver type, og så får du oversikt over plassering langs trinn på de gradientene her. Så får du et utbredelseskart, og så får du en sånn kort beskrivelse av variasjonen. Og det er jo selvfølgelig ikke noe sånn komplett vurdering av landskapet, men det kan være et utgangspunkt for videre landskapsanalyse, og kan være nyttig i ulike beskrivelser og vurderinger på landskapsnivå. Så det som ligger tilgjengelig av informasjon til bruk, det er da kart over hovedtyper, så er det kart over grunntyper. Det er kart over hver av disse 11 komplekse landskapsgradientene. Så er det beskrivelser av typene som er vist her. Og så er det da en sånn oversikt over fordeling på hvilke natursystemer på NIN natursystemnivå som er vanlig forekommende innenfor hver type. Så det er jo en klar kobling mellom de to nivåene, selv om vi ikke har god nok kartlegging på natursystemnivå til at vi kunne gjøre øvelsen komplett på det nivået. Og så ligger det vitenskapelig dokumentasjon på metodene her og hvordan dette er gjennomført. Så har vi testet dette her i ulike sammenhenger, fordi vi har noen hypoteser om hvordan natursystemene fordeler seg utover i landet, hvilke landskapstyper de ligger innenfor, hvor det er vanlig å finne dem og hvor de er mindre vanlige. Noe er jo på en måte ganske åpenbart, mens andre ting kan være litt mindre intuitivt. Og vi har brukt det vi kaller for prediksjonsmodeller, som gjør at vi bruker data om noe vi har kunnskap om, og kobler det for å skape kart, sannsynlighetsvurderinger for områder vi har lite data om. Så her er et kart for eksempel, eller et eksempel hvor vi har jobbet med utbredelse av kystlinghei, brukt forekomster av det, til å predikere hvor det er sannsynlig at de finnes. Der viser det seg at informasjonen fra disse landskapstypekartene, det er en av de brikkene som er nyttige for å få en god beskrivelse av utbredelsen. Så har vi jo laget en første versjon av landskapstypekartet for Norge, som ligger tilgjengelig på nett. Beste informasjonen å finne om typesystemet, den ligger på Artsdatabanken sine hjemmesider. Og beste versjonen av kartet, i hvert fall det som er enklest å bruke per nå, det er ved å gå inn gjennom Miljødirektoratet sin naturbase.
Der finner dere kart, men så har vi da ønsker om å videreutvikle dette her, både gjennom å få enda bedre og mer oppdaterte kart for fastlandet, og også få kart fra Svalbard, som det er bildet her, som foreløpig ikke har vært inkludert i analysene, og få også kart over de marine landskapene som vi har visst veldig lite om til nå. Men nå begynner det å komme inn data fra fjernmåling, fra ulike metoder hvor du bruker ekkolodd og laserdata og så videre i de marine områdene, som gjør at vi kan komme veldig mye lenger der enn det vi har gjort tidligere. Så det blir et mål på sikt. Pluss en bedre kobling mellom limniske systemer, som dere vil få høre mer om i morgen, og landskapsnivået. Så er det til slutt noen tips til videre lesing og mer informasjon. Så det var i grunnen det jeg hadde tenkt å si i dag. Og hvis vi har igjen litt tid, så kan vi ta noen spørsmål.